Nei, dette her jo selveste Fjodor Dostojevskijs Brødrene Karamazov, som jo en skikkelig murstein av en roman, med både en intrikat intrige og mye store filosofiske spørsmål. Det en virkelig... Det en veldig fin tekst. Jeg tror at publikum kan forvente seg en forestilling som først og fremst står veldig på egne ben i forhold til Dostojevskijs univers. Det absolutt den teksten, den fortelles fra A til Å. Virkelig veldig mye av det med. Men de må ikke forvente seg en type illustrert klassiker, for det ikke det vi går for i det hele tatt. Dette et selvstendig sceneverk som kommer med sitt tilsvar til dette. Det en veldig morsom forestilling, men også veldig på en måte filosofisk og på en måte sprikende forestilling. Det skjer liksom mange forskjellige ting i forskjellige retninger.